God dag, god dag. Velkommen til en ny episode av Kanskje vi gjennomfører. Vi fortsetter der vi slapp sist, og det at Ninja klikker i vinkel. Og, han klikker Mad Mokis. Mad Mokis, rett og slett. Snake trodde... Ja. No doubt about it. Og det litt så snart, fordi vi drepte Grey Fox i et tidligere spill. Mm-hmm. Metal Gear, som da kom til nesen, som du så fint forklarte i forrige episode. Det aller første Metal Gear-spillet. Ja, rett og slett. Ever made. I 1987, tror jeg det kom ut. Ja. Hvis jeg ikke husker helt gærent. Det stemmer nok. Og det litt sånn rart, fordi han døde jo, men her han visst nok i livet. Og det som da skjedde var at når vi nevnte at, når vi minte Ninjan på at den... Døde i Sandsbarland, så virket det som han fikk en sånn indre konflikt av noe slag. Ja. Så det tyder jo litt på at kanskje han har blitt hjernevaska. Så hvis jeg hadde vært, altså vi er jo det jeg anser som kompiser da. Vi? Hvis jeg hadde drept deg, ja, og du hadde kommet tilbake i den formen her, ja, så hadde jeg skjønt om du var litt forvirret, ja, eller litt pissed, eller litt hadde litt følelse rundt det at, oi, men du drepte meg jo, men du er jo egentlig kul, så jeg har lyst til å hjelpe deg, men altså, jeg forstår at han litt forvirret. Ja. Da kan jeg også si det at det jo en annen tematikk fra spillet. Dette her med at det å være soldat, det en jobb. Mm. Og når du leiesoldat, så tilhører du ikke en spesiell ideologi. Eller en spesiell gruppe med mennesker. Der du trengs, der leies du inn. Og det vil med andre si at hvis du skaffer deg en venn, så kan den vennen være fienden din dagen etterpå. Plutselig en dag, fordi dere er leiesoldater. Ja, og det litt av tematikken her da, mellom de to da. Det er bare business, Det er ren business, ja. Og tilfeldigvis så var Grey Fox og Solid Snake venner, eller i hvert fall bekjente. Men plutselig en dag så var de leid inn på forskjellige sider, og da måtte de slåss. Ah. Og da drepte Snake Grey Fox. Og det historien med det. Det visste jeg ikke. Takk for at du enlightenet meg litt der. No problem. Det bygger bare enda mer på den storyline her da. Ikke sant. Og det er jo kult å vite. Det er litt artig. Det er litt artig. Så nå er det Otacon? Det er Otacon, stemmer. Ja. Han heter Hal Emmerich. Og det den fremtidige bestisen til Solid Snake. Sånn i senere spill? Ja, de blir superbuds. Og starter en antiterroristgruppe som heter Philanthropist. Nei, ikke. Philanthropists. Philanthropists. Et eller annet med filantropi å gjøre. Som ja, sånn, filantropene på norsk, eller et eller annet. Gjør bra ting for mennesker. Basically. Organisasjon, ja, takk. Det en anti-Metal Gear-gruppe, blir de etter hvert. Ja. Det blir de i Metal Gear Solid 2, da. Men Otacon har da vært med på å hjelpe til med utviklingen av Metal Gear Rex, ja, som da Metal Gear i det spillet her. Og jeg tror ikke han helt vet hva han har hatt fingeren i, altså. Han har ikke peiling. Hele familien han, som han forklarer nå, har vært en del av forskermiljøet, da. Mm. Så alle hans far, som han akkurat sa der. Nice timing. Ja, det var nesten planlagt, var det ikke? Det var nesten planlagt, på kanten til planlagt. Ja. Har jobbet med atomvåpen og har alltid blitt utnyttet til nytte for bad guys og store selskaper til å lage våpen. Ja. Så han har jo bare trodd at Metal Gear har vært en ikke... Altså, han må jo være ganske dum, da. Ja, men altså, jeg kan se den at han kanskje tror at, ok, vi lager den maskinen her fordi den kan bidra til å holde fred. På en måte. Ja, ja. Det blir som å si, altså, jeg vil tørre å påstå det at atomvåpen er noe av det mest fredelige som eksisterer. Ja, ja. Og det en ganske weird ass påstand å komme med. Ja. Det jeg legger i det da, er det at på grunn av at land har atomvåpen, så fungerer det som en deterrent for at de landene skal gå til krig mot hverandre. Mm. Fordi de har atomvåpen. Ja. Skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg har hatt om den teorien der. Fredsbevarende på den måten da. Ja. At det forhindrer land i å ha krig mot hverandre. Ved å ha like mye kraft hver, så blir ikke den ene angripe den andre. Nei, for de vet at i ytterste konsekvens så går det virkelig til helvete. Ja, vet du hva den teorien heter? Nei. MAD. MAD, ja! Det står for Mutually Assured Destruction. Og den teorien baserer seg, det var en teori da, men den teorien baserer seg på at hvis... du har akkurat like mye muskler som jeg har, så har ikke jeg lyst til å dra til deg, fordi da drar du tilbake akkurat like hardt. Ja. Derfor har du ikke lyst til det. Nei. Som en interessant teori da. Ja, men det er jo det. Men det har jo fungert så langt, men det innebærer jo også at hvis det går til helvete,
så går jo alt i helvete. Ja. Så den er jo litt dum da. Ja, sånn så 2016 var 2016. Vi får se hva som skjer fremover. Mm. Jeg er veldig nysgjerrig på om det går til helvete eller ikke. Ja, med et visst valg, tenker du på? Ja. Ja, ja, vi får se da. Men la, vet du hva? La oss styre litt ut av politikk. Det er ikke så jævla gøy. Nei, det er ikke det. Jeg synes ikke det. Jeg synes ikke det. Jeg har tatt opp veldig sjelden politikk på den kanalen her. Og de få gangene så er det... Ja, jeg vil ikke prate om det så mye. Det er jo ganske interessant. Jeg synes det er veldig interessant at statene har valgt en hagenisse til president. Ja, hagenisse faktisk. Men vi kan kanskje la det ligge med det. Ja da, vi kan gjøre det, vi kan gjøre det. Men jeg er helt enig, det er litt rart. Det er litt rart, det er det. Men such is life. Such is life. Vi får se hvordan det går. Ja. Hva skjer nå, Mattis Delerud? Du, nå skal vi rett og slett løp gjennom gass. Ja, det er også. Her er også en 40 meksikanske narkomane som fiser inn i et rør, og som da vi skal løpe gjennom. Nei, nå vet du hva, nå skal vi møte Meryl. Og ja, er det nå vi skal prøve å løpe inn på toalettet? For å get a little sneak peek of them undies? Godt eller? Mulig, skal vi det? Kan ikke bare prøve på det for moro skyld. Ok da, la oss gjøre det. Men selv om det er veldig lite modent og veldig lite voksent, så synes jeg vi skal gjøre det. Vi får se om vi rekker det da. Det spørs om jeg helt klart klarer det. No pressure. Nei, først skal vi bare grinde litt da. Skal bare skaffe oss litt items. ITMs. Der jeg kommer inn i hvert fall. Nei, nå skal vi møte Meryl, og så skal vi egentlig bare ta det videre derfra. Det kan hende vi møter en gassmaskemann. Det kan hende. Og det kan hende vi ikke møter. Det ligger nok litt i korta. Og fikk du Night Vision goggles nå? Yeah, det er sweet. Det trenger jeg etter vi har slåss mot Psycho Mantis. Hvis vi skal slåss mot den, så klart jeg husker ikke altså. Ja, nei, det kan hende at det skjer, men altså, hva vet vel vi? Det er ingen av oss som har spilt det spillet her. Nei, jeg husker nesten ingenting. Så det her er ganske blind, egentlig. Ganske blind. Og nå ble det stille. Nå ble det jævla stille. Jeg satt egentlig og tenkte på noe. Første gang da ble det stille. Og så forsvant tanken min helt. Ok, hva var det du tenkte på? Tror det er det jeg ikke husker. Det var vel et eller annet relatert til den personen vi skal møte. Ja. Og kanskje litt det vi snakket om før vi begynte å spille inn nå. Det her med, å bryte den fjerde veggen og sånn. Ja. Ja, ja. Det synes jeg er hyperinteressant. Ja, det er morsomt. Og holdt på å si... Den har holdt seg bra I det spillet her? Det spillet her, altså ja. det er fortsatt noe jeg ser tilbake på som en veldig bra ting. Og skulle kanskje ønske at flere spill gjorde da. Absolutt, og så er det veldig altså, når du vet at det er originalt. Ja. Dette er jo på en måte, altså jeg vil ikke påstå at Metal Gear var den første som brøt den fjerde veggen i spill. Det var det sikkert ikke. Nei, for langt nær. Nei, absolutt ikke, men måten de gjorde det på. Ja, og for meg, det var så jævlig kult. Det er dritkult, og for meg så var det den første. Det var den første. Ja, meg også. For me it was the first. Oh yes. Men for meg så har alltid Metal Gear vært det første spillet som brøt den muren der da. Så vi kan jo kanskje snakke litt om det. Altså folk vet jo, altså jeg kjenner jo igjen de marmorgulva her for å si det sånn. Vi kan jo kanskje snakke litt om hva som kommer til å skje. Eller skal vi kanskje snakke om det etter at det som skal skje, skjer. Det var en interessant setning, Alexander Skotterø. Ja, words, I know them. Words, you know them. Jeg kan prate om det nå. Oi, det ble jeg merket. Det er fordi, det jeg husker veldig godt fra når jeg spilte det spillet her, var det at, og det her er litt sånn pre-internett. Når jeg var 14-15 år, nå er jeg jo 30. Det var liksom før internett tok skikkelig av og ble veldig mainstream. Jeg husker at jeg for eksempel gikk til nabokompisen min som hadde liksom han hadde dobbelt ISDN-linje, altså han hadde det råeste nettet du kunne ha på den tiden. Fett. Vi hadde ikke det. Okay. Så jeg pleide å dra til han og internettet litt. Ja. Poenget mitt med å nevne det her med internett var det at før i tida, når du liksom skulle prøve å lete opp løsninger på spill, ja, og kanskje finne walkthroughs eller whatever, så var det jo ikke det noe du gjorde. Du utvekslet på en måte den informasjonen i kompisgjengen. Det gjorde du. Fordi veldig mange av kompisene mine spilte jo de samme spillene.
Og det var en veldig kul måte å utveksle informasjon om spillet på da. Den originale måten, rett og slett. Den originale, the OG way. I dag så, håper jeg, da har du kompiser på internett som forteller deg det. Ja, eller sider. Du bare googler. Ikke sant? Jeg bare googler, ja. Fordi det er kjappere. Det er mye raskere. Grunnen til at jeg sier alt det her er jo litt tilbake til det vi startet å snakke om, det her med å bryte den fjerde veggen. Og jeg husker veldig godt at jeg fant ikke ut av hvordan jeg skulle løse bossfighten med Psycho Mantis på first try. Nei, det var jævlig lei. Det var dritlei, og den var så lei og kompleks at det har vi ikke tid til å prate noe mer om nå. Det må jeg nesten ta i neste episode. Den var fin. Yes. Så det kommer vi til å prate mer om i neste episode. Så stay tuned. Så ses vi. Yes. Hei ho. Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut dagens episode av Kanskje jeg gjennomfører. Legg gjerne igjen en like på videoen eller en kommentar. Del gjerne videoen med vennene dine så flere får vite om Kanskje jeg gjennomfører. Og hvis du ikke har abonnert på kanalen, så synes jeg det er veldig fint hvis du gjør det.